President, jeg vil takke for kommentarene. Jeg opplever en forståelse for at det er vanskelig å komme med mer datofestet tall, sånn som situasjonen er. Og jeg har lyst til å bare kommentere noen av innleggene. Et tema som flere har tatt opp er jo forholdet mellom lokale og nasjonale vedtak. Utgangspunktet vårt er det samme som det var for omtrent 4 uker siden da jeg redegjorde for Stortinget sist gang, at vi mener at lokale tiltak er mest målrettet i en situasjon hvor smitten er skjev. Så har vi vært i en situasjon nå hvor på grunn av reisevirksomhet, på grunn av påsken og på grunn av at smitten økte veldig mange steder i landet, at det var nødvendig for sterkere nasjonale tiltak. Derfor vil det fortsatt være sånn at lokale tiltak vil være vårt prioriterte område for å håndtere tiltakene. Men vi må ha en basis av nasjonale tiltak, fordi at med muterte virus så beveger og kan endringene komme raskt. Og det ser vi noen steder, at endringene har kommet raskt, og da må de risikopunktene som vi vet hvor, som er store smittesteder, være underlagt også nasjonale tiltak en stund til. Så til vaksiner. Jeg tror jeg vil hisse det til min siste deltakelse i spørretimen, hvor jeg også fikk flere spørsmål knyttet til vaksiner. Regjeringen er opptatt av å levere og vaksiner og skaffe vaksiner. Vi følger nøye med i hva som foregår i andre land. Men det er altså ikke sånn at det flyter over av vaksiner som det er mulig å kjøpe noe sted. Nesten alle de initiativene som noen peker på er initiativer som egentlig snakker om vaksiner ganske langt ut i perioden hvor vi tror vi har nok vaksiner. Men vi er hele tiden overvåkne og jobber mye med det. Og fra denne uken og neste uke vil vi altså ha 300 000 flere doser. Det vil øke på fremover. Vaksinetakten kommer til å gå opp og vi kommer til å få langt flere vaksinerte etter hvert. Men jeg har hele tiden tatt det forbeholdet. Vi vet ikke hva som skjer. Og AstraZeneca er jo eksempelet på både en vaksine som da vi har spørsmålstegn ved virkningen, altså ved bivirkningene av, men hvor også man ikke har klart å levere på de optimistiske signalene som de ga tidlig, og som gjorde at vi jo på et tidligere tidspunkt trodde vi kunne ha vaksinert langt flere nå, blant annet fordi vi var lovet over 1 million vaksiner fra AstraZeneca i februar måned i den utgangspunktplanen sånn som det. Derfor er det enkelte forbehold knyttet til med det. Men vi er fortsatt opptatt av å se etter og jobbe med å skaffe vaksiner til Norge også fremover. Når det gjelder konsekvensene for helsekøene, så er jo det en av de tiltakene som ligger inne i 2021-budsjettet med egne satsingspenger til helsesektoren for å ta ned køene. De pengene ligger der fortsatt, selv om vi nå har måttet omdisponere mesteparten av ressursene på noen områder, særlig i Helse Sør-Øst, til å være i beredskap for pandemien, så er det fortsatt viktig for regjeringen at vi får ned helsekøene. Så er det dessverre sånn at det er noen områder, sånn som ortopedi, som er blant de første hvor aktiviteten tas ned for å frigjøre sykepleiere, for å frigjøre personell, for å frigjøre aktivitet til å kunne styrke opp rundt intensivkapasiteten. Det er også der vi har mye trente folk for å kunne gå over, for å kunne hjelpe til på de områdene. Men vi er opptatt av at vi også fremover skal gjøre det. Når det gjelder spørsmålet om en økonomisk gjenreisningsplan for Norge, så har jo vi allerede i fjor lagt frem planen vår for veien ut av pandemien. Og vi har jo mange gode resultater. Mange av de tiltakene vi da gjorde på forskning og utvikling, på innovasjonstiltak, på å styrke omstillingsevnen, resulterer nå i bedrifter, i gründere, i mange optimistiske tegn på nye teknologier som kommer frem, nye selskaper. Vi har hatt en gründerboom så langt i Norge i år, og det er tilgang på kapital for disse til å utvikle seg. Så selv om vi har store utfordringer, særlig 10% av bedriftene i Norge, så er det andre deler av norsk næringsliv som går godt, og en del av de tiltakene vi allerede har etablert går også, bidrar også til at vi kommer styrket ut på nye områder, ikke minst på miljø og grønt vekst, som er områder vi har prioritert i forbindelse med tiltakene vi lanserte på en annen grønn plattform i fjor.
Og når det da gjelder spørsmålene om de sosiale utfordringene. Vi er opptatt av at vi skal møte alle disse. Det viktigste er at folk kommer i jobb. Det viktigste er at vi sørger for at vi får åpnet opp igjen, slik at folk kommer i arbeid. Det nest viktigste er å kvalifisere folk til de jobbene som er der. Og det jobber vi også med gjennom utdanningsløftet. Og så, president, skulle jeg gjerne ha svart på de fattige barna og påstandene fra Moxnes. Bare gjør oppmerksom på at det er en litt mindre andel av barn i Norge som er fattige i 2019 enn det var i 2018. Og det er altså 4000 flere fattige barn netto. 3700 av de er barn som kom i flyktningekrisen i 2015-16.